Skal vi ta det på her, synes du? Ja. Skal vi ta så sette den på her? Ja. Ja. Visjonen sammen med, eller sammen om, det er ikke bare ord. Det er faktisk noe som gjelder i hverdagen, og det er vel det som inspirerer oss, at det virker over hele kommunen. Jeg jobbet også i Øvre Eiker kommune på begynnelsen av 80-tallet, og var tillitsvalgt, nyutdannet tillitsvalgt. Og da var det litt sånn, det var oss mot arbeidsgiver. Men sånn er det ikke lenger. Da er vi sammen om, sammen med. Vi hadde en god idé i forhold til å prøve å få ned transportutgiftene her på senteret. Og den ble jo sendt inn av Jorunn som en god idé til modellkommuneforsøket. Fagforbundet og Utdanningsforbundet sammen satte opp en premie til beste idé. Det sa at min idé var den beste de hadde fått igjen så langt, så jeg skulle premieres. Så jeg ble jo veldig stolt da, det ble jeg jo. Så håper jeg inderlig at det kunne inspirere andre til å tørre å komme med ideen, for det er der den store bøygen veldig gjerne ligger, at min idé er ikke noe god, så jeg kunne vise seg at jeg sier det engang. Det er det som er så fint med modellkommuneforsøket, at det er ingen idé som er for liten, det er ingen idé som er for dum. Nå kommer jeg! Ja, nå kommer du, vet du. Så det er jo aldri noe problem å ta en telefon. For eksempel til rådmann, eller til ordfører, eller til andre i kommunen. Det var nok mer skott før, så det var vanskelig. Du kjente ikke de andre. Nå kjenner du dem, både i ansiktet og du har pratet med dem. Så det er lett å be om bistand og hjelp, samme av hvem du ringer til. Vi må stille krav som arbeidsgivere til administrativ ledelse, og spesielt kanskje på mellomledernivå. Altså, det er mellomlederen som er limet i organisasjonen, på mange måter. Og ledelse som fag på det nivået der, det tror jeg blir enda viktigere i tiden som kommer. Vi har kalt midtpunktet der dette møtes for den gyllene zonen. Det jeg vil nå er at vi bruker litt tid på å tenke litt gruppearbeid rundt dette. Hva mener dere er de mest kritiske faktorene når det gjelder å ha suksess med firepartssamarbeidet? Altså, hva er de viktigste faktorene? Her har vi trekanten. Vi har politikere. Så har vi administrasjonen. Og så har vi de ansatte. Hvor vil du ha innbyggerne? Ja, det, i sentrum? Det bør vi. Innbyggere i sentrum. Sånn. Og så var det hvordan da? Ja, trepartssamarbeidet er jo tuftet på likeverd og respekt. Og det tror jeg vi har vært ganske flinke til å jobbe med i organisasjonen vår. Men når vi også involverer innbyggerne, da må vi også passe på at de er med i den prosessen. Vi har jo en visjon, og den er sammen skaper vi et livskraftig Øvre Eiker. Og da tenker jeg grendeutvalget i den biten er kjempeviktig, for det er der vi treffer innbyggerne. Så vi politikerne som står på toppen her, vi må møte innbyggerne på et sånn deres ståsted. Men når det gjelder de grendeutvalgene, så tror jeg det er også viktig at vi som fagorganisasjoner deltar på de grendeutvalgsmøtene, slik at vi også kan i den sammenhengen ta vare på de ansattes interesser når det kommer saker som gjelder de ansatte. Ja, du kan si den store endringen som jeg føler, det er at fagforeningen er ikke lenger i den situasjonen at det blir tatt beslutninger over hodet på oss. Nå er vi i mye større grad en del av det med å være med å ta beslutninger, fordi at vi har en mye bedre og nære kontakt opp mot det politiske liv, som tross alt er dem som bestemmer i kommunen. Men nå får vi muligheten til å delta, og vi må jo jobbe for å få alle våre medlemmer til å kunne, og alle ansatte i kommunen, til å være med og bidra til disse beslutningene som skal tas. Er det noe vi kan kalle en gyllen zone, så er det når det samspillet fungerer mellom det politiske, altså det demokratiske nivå, kommuneansatte som kompetansebastion, og de som bor i kommunen, som altså er ildsjeler. Når vi klarer å forene alle de tre gode kreftene, da får vi til god samfunnsutvikling. Da får vi realisert kommunens visjon om å skape livskraft sammen.